Hei. Hallo. Hei. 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 Sa inn. Runar eller Bøtta. Hei. Hei, Bøtta. Sa inn. Jeg var jo med gave, selvfølgelig. Såpass, ja. Er det det? Ja. Alle sammen. Kristian? Kristian. Åja, jeg var sikkert over deg. Ja, snakk til han, tenker jeg. Når fant du ut at du var homo? Når jeg fant ut at jeg var homo? Ja. Hele bygda hvor jeg kommer fra viser det før meg, så det var vel egentlig dem som sa det til meg. Jeg vet ikke med deg, men når fant du ut at du var hetero? Ja. Jeg begynte å onanere til jentebleier når jeg var 4-5 år gammel. I Pakistan så pleier vi å kaste homofile på sjøen. Hvis de flyter, så blir de steina, og hvis de synker, så tok vi feil. Hva heter du forresten? Mudasser heter jeg. Hei, Mudasser. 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 Er det et ord, eller er det Mudasser? Jeg heter Bøtta. Er det ord? Mudasser. Jeg synes du er litt sårlig, jeg. Gjør det. Nei, det er en naturlig. Har du skoleoppgjørelse? Ja. Jeg har aldri vært her før, så har jeg ingen aning. Har du andeliske Raymond? Er det pornofilm? Er det guttefilm? Jeg har guttefilm. Skal jeg se? Skal jeg se? Skal jeg se litt? Jeg tror det var mykporno. Dette er ikke mykporno. Det er NRK. Ja, du kan spole ifra. Det er ikke NRK, det er... Å, det er The Bold and the Beautiful. Nei, men jeg tror ikke... Ta bort deg! Ta bort deg! Kom igjen! Ok, da er det en av noen... Ser dere med homo, så er jeg mann, vet du. Jeg har krefter. Herregud, du er svak, eller? Å, oh, nei, da, gud. Fuck, gud! Yeah! Hva er det slags humor, er det her? Hva er det dere ikke ler av? Lappen kan dere bruke som dørmatte, det er jeg har gjort.